Vi skal begynne med å se hva som skjer når vi går fra fast stoff til væske. For å gjøre den endringa, så trenger man å tilføre det man kaller for en smeltevarme. Altså en varmemengde, en viss varmemengde for å endre stoffet fra fast til væske. Og den smeltevarmen, som vi skriver Q her i formelen Q, skriver vi lik S gange M. Og hva er S? M er vekta av gjenstanden. Vi bruker S-enhet kilogram. Og S, det er det vi kaller den spesifikke smeltevarmen til stoffet som gjenstanden består av. Legg merke til at hver gang vi snakker om spesifikk smeltevarme, spesifikk varmekapasitet, så handler det om at vi må gange det med, eller det er per vektenhet. Så for å få den totale for en hel gjenstand, så må vi gange med massen. For å få den totale varmekapasiteten, så må vi gange den spesifikke varmekapasiteten med massen. Og for å få den totale smeltevarmen, må vi gange den spesifikke smeltevarmen med massen. S-enheten for spesifikk varmekapasitet er joule per kilogram. Vi ser at det her er uavhengig. Det er ikke noe temperatur som kommer inn i form av kelvin i enheten. Og det er for at når vi varmer et stoff i en gitt fase, så varmer vi opp et visst antall grader. Og dermed så kommer gradene inn i enheten. Men når vi endrer fase på et stoff, det skjer ved en gitt temperatur. Så det er ikke noe temperaturforskjell her. Det begynner, hvis vi tar is og vann, så begynner endringa ved 0 grader, og den slutter ved 0 grader. Altså når vi når 0 grader, så begynner stoffet å gå over til væske. Men vi klarer ikke å varme opp den væska før all isen er blitt væske. Så i hele den prosessen, i hele den smelteprosessen, så ligger temperaturen på 0 grader. Det motsatte av smelting, kaller vi for størkning, når vi går fra væske til fast stoff. Da skal jeg ta et eksempel for å illustrere litt hvordan det her henger sammen. Og da skal vi ta is som har en temperatur T1 på minus 10 grader celsius. Og den varmer vi opp til vann som har en temperatur på pluss 10 grader celsius. Og så er spørsmålet hvor mye varme må vi tilføre isen? Da er det tre ting som skjer her, tre etapper. Første etappe, det er is fra T1 er lik minus 10 grader til T2. T2, ja, da må jeg kanskje bruke her et annet indeks. Så vi kaller det for vi får finne indeks senere. T2, vi kan kalle det for T3, så enkelt er det. T3 er lik 10 grader. T2 er lik 0 grader. Så isen er da på 0 grader celsius. Hvor mye varme trenger vi for å gjøre, eller vi kan skrive alle de tre etappene med det samme. Etappe 2, da har vi is som er på en temperatur av 0 grader, som blir til vann med en temperatur av 0 grader. Det er altså smelteprosessen. Og så har vi oppvarming av det vannet, altså vann som er på en temperatur 0 grader, som vi skal varme opp til vann på en temperatur på 10 grader. Pluss 10 grader. Da kan vi regne ut her. Q1, det var Da bruker vi den formelen vi lærte for oppvarming av et stoff. Det er altså Vi må kanskje si hvor mye masse det er snakk om her. Vi kan ta 1 kilo masse, 1 kilo.
Så det er den spesifikke varmekapasiteten til isen, C is, gange massen, og gange temperaturforskjellen, T2 minus T1. Spesifikk varmekapasitet for is, det ligger i boka side 207. Det er 2100 joule per kilo kelvin. Det ganger vi med en masse på 1 kilo, og på en temperaturforskjell på 10 grader, 10 kelv, som er 10 kelvin da, siden det er en temperaturforskjell. Det blir da 21.000 joule, som jeg kan skrive som 21 kilo joule. Ja, det er ikke det endelige svaret. Det er 21 kilo joule. Så ser vi på, vi kan ta i samme slengen den siste fasen, Q3, for det er akkurat samme beregningsmetode. Det er spesifikk varmekapasitet til vann, gange massen. Massen har ikke endret seg, det er fortsatt 1 kilo, og gange T3 minus T2. Så det blir, her også side 207, så har vi en spesifikk varmekapasitet på vann som er 4180 joule per kilo kelvin, gange masse på 1 grad, og gange en temperaturforskjell på 10 grader, eller 10 kelvin. Og da får vi, hvis vi runder av, hvis vi bare bruker to gjeldende siffre, så har vi da 42 kilojoule. Det krever to ganger mer energi å varme opp vann 10 grader enn å varme opp is 10 grader. Og så har vi da den Q2, som er det nye vi har lært, som bare handler om smeltinga. Det har vi lært er S av smelte, altså spesifikk smeltevarme for isvann, eller spesifikk, hvis vi kaller det for spesifikk smeltevarme, så er det spesifikk smeltevarme for is, som vi ganger med massen. Og spesifikk smeltevarme for is, ja, den bruker faktisk, boka bruker symbolet SV, SV for vann. Det er 334 kilojoule per kilo. 334.000 joule altså per kilo, hvis vi bruker S-enheten. 334.000 gange, og så er 1 kilo. Så vi får 334 kilojoule. Så hvis vi tar samlet varme vi trenger for å varme opp isen fra minus 10 til vann på pluss 10, så får vi en Q som er Q1 pluss Q2 pluss Q3. Og den er på, nå var jeg litt inkonsekvent her, det er altså hvis vi bruker to gjeldende siffre her også, så får vi 330 kilojoule. Da har jeg brukt to gjeldende siffre overalt. Q eller Q1 pluss Q2 pluss Q3, da får vi 21 pluss 330 pluss 42. Da er det regnet i kilojoule, det må jeg passe på. Da skal jeg skrive enhetene her. Så det er ikke S-enhet, så da er det viktig at jeg skriver enheten sånn at jeg ikke tar feil. Pluss 42 kilojoule. Det blir altså 21 pluss 42 er 63, og pluss 330, det blir altså 390 kilojoule. Hvis jeg bruker to gjeldende siffre. 390 kilojoule. Dere ser altså at 330 av de 390 skyldes smeltinga. Så smeltinga er den desidert mest energikrevende fasen i den oppvarminga her.